I denne utstillingen viser vi arbeidet av den belgiske kunstneren Jeff Gaze. Jeff Gaze var en kunstner som jobbet veldig konseptuelt, og med en helt særegen tilnærming til det å produsere kunst og vise kunst. Han jobbet store deler av karrieren fra en liten småby i Belgia som heter Balen. Der var han lærer på grunnskolen, der, samtidig som han var en veldig aktivt tilstede kunstner med utstillinger over store deler av verden. En ting som er karakteristisk for Jeff Gaze er også at nettopp denne lokale tilstedeværelsen og hvordan han lar kunst og liv og hverdagsliv ofte blander seg sammen på forskjellige måter. I dette første rommet så viser vi et utvalg skulpturelle arbeider. Begge disse seriene har sitt utspring fra ganske tidlig på 1960-tallet. Det finnes en serie med veggrelieffer, eller skulpturelle veggarbeider, som alle er i en serie med fruits, eller frukter. Så vi har en gul banan, vi har druer og plommer, og disse fruktene dukker opp i andre rom i utstillingen. De er laget i forskjellige materialer, tre og syntetiske materialer som polyester, men alle har denne overflaten som er billakk. Det var sånn at disse skulpturene, så var det også den som skulle eie eller kjøpe skulpturen, valgte selv fargen på skulpturen. Og man måtte velge da fra eksisterende billakkfarger, så man har for eksempel en gul BMW-farge, eller en grønn metallic Cadillac-farge, eller en svart Porsche-farge. Og dette er litt sånn karakteristisk for en slags holdning som går igjen i Jeff Gaze sin produksjon, at han måtte forklundre litt hvem det er som er opphavspersonen, eller denne ideen om kunstnerrollen som den eneste som står bak verket. Den andre skulpturgruppen som vi har i dette rommet er en serie med stående skulpturer i menneskelig målestokk. De heter puppets og er en slags tredukker i menneskelig skala. Og en ting som Jeff Gaze jobbet ganske mye med var disse grunnformene og grunnstrukturene der liksom menneskefiguren som en figur og en målestokk går igjen i flere prosjekter. Og disse skulpturene har en slags sånn de er et sted mellom det individualiserte, alle sammen er identifiserbare karakterer med navn som Brigitte Bardot og Lila, og med klare karaktertrekk. Samtidig så er de veldig stiliserte og generelle som en slags sånn emblem på en menneskefigur. I 1965 begynner han med denne serien med pass for kyr. Han finner disse diagrammene, eller får fatt i disse diagrammene når han hjelper sin svigerfar med å journalføre dyr på hans gård. Og da han blir ganske fascinert over at hver ku, for eksempel, må registreres i et skjema som kan minne litt om pass. For identitetsnummer, de beskrives etter rase, navn og så videre. Og disse diagrammene eller skjemene videreutvikler han ved å rett og slett manipulere dem. Han begynner å lage abstrakte mønstre hvor diagrammet over for eksempel kuen skal være i skjemaet. Han begynner å skrive tekst i dette diagrammet som ikke har noe med denne kuen å gjøre. Han limer inn foto, han roter med navnene, og det hele tatt så er disse skjemaene, som i utgangspunktet er et offentlig dokument og skal inneholde en sannhet, nå ikke det lenger.
Gaus benytter her en egen måte å jobbe på, som faller inn for det som heter gjentagelsens estetikk. Du repeterer akkurat noe som ser ut som å være det samme motivet, noe som gjør at du mister litt av denne ideen om det ene arbeidet. Men samtidig har han her gått inn og gjort noe spesielt med hver ku, gjort noe spesielt med hvert arbeid, så gjør også at det blir unikt. Og det er nesten som om disse passene til Geis har gjort at hver ku blir mer unik og får sin egen identitet i forhold til hva som sikkert offentlige skjema egentlig åpner opp for. Denne serien med pass inkludert også store fotografier av kyr, ofte fremstilt i 1-1-størrelse for en mer korrekt gjengivelse av dyret, noe som gir en nesten realistisk og nærværende portrett av kuen. Et av disse arbeidene er fotografier av kuen Amelia, som ser rett inn i kamera og møter blikket til de besøkende som går inn i rommet. Og kanskje representerer dette fotografiet et viktig mål for denne serien, hvor representasjonen av noe blir mer virkelig hvis det fremstilles i korrekt dimensjon eller størrelse. I hvert fall føles det slik hvis man stiller seg foran verket. Dette er en serie av hans frøposemalerier. Hvert år fra 1963 og frem til hans død i 2018, så maler han to malerier som gjengir nøyaktig designet av en frøpose som han igjen har plantet i hagen sin. Man fant det ganske morsomt at det som vokste opp i hagen sjelden var lik det som var utenpå denne frøposen. Og igjen så problematiserer han hvordan bildet, eller det som blir avbildet, aldri kan representere virkeligheten fullt ut. Det er ikke virkeligheten. Det er et bilde av virkeligheten. Maleriene malt ulike materialer. Han bruker enten olje eller akryl på linlerret. Og noen er malt med lakkmaling på plate. Men det som går igjen i alle disse frømaleriene er at alle skal inneholde en ramme. Det skal være en ramme under med navnet på planten på latinsk og på nederlandsk. Og det skal være en mindre ramme under der igjen som sier hvilket år dette er gjort. Spørsmålet som tar for seg boliger og beboelse forekommer gjennom hele Geis praksis. Og blir kanskje mest ambisiøst artikulert i hans prosjekt for San Paolo Biennale i 1991. Sentrert rundt hans biennaleprosjekt tar rommet for seg et utvalg av arbeider som alle handler om arkitektur, rom, bruk av symboler og de sosiale konsekvensene av våre fysiske omgivelser. Disse konstruksjonene lagde han i tre forskjellige målestokker eller størrelser. Den største, som han kalte for Casa, den var basert på en villa i Balen i Belgia, som var villaen til familien som eide Wintermans sigarfabrikken. Og konstruksjonen som var basert på dette bygget, det lagde han i tilnærmet full målestokk, men den var 65% av full målestokk, men en ganske stor konstruksjon, men i enkel trestruktur. Og denne vil han plassere utenfor selve biennaleområdet i Sao Paulo, ute blant lokalbefolkningen i favelaen i utkanten av Sao Paulo. I dette rommet så viser vi også en film som er tilknyttet dette biennaleprosjektet til Jeff Geis. Men det er en film som er laget 15 år senere av Inge Godelein, som er en uavhengig filmskaper og kunstner, men også som var Jeff Geis sin faste assistent i veldig mange år. Hun reiste da i 2016, altså 15 år etter biennalen, til Sao Paulo for å undersøke og prøve å se på om det fantes noen spor av denne største konstruksjonen som var plassert ute blant lokalbefolkningen. Det tredje av disse variasjonene over denne arkitektoniske modellene, det er disse mindre modellene
som han også lagde 18 stykker av, en til hvert av de land og byggene som han hadde sett på. Et gjennomgående tema i dette prosjektet også er en slags fotballtematikk. Hvert bygg har en stjerne, og disse stjernene har forskjellige fargekoder, og fargen er basert på landslagene sine fotballdrakter. Et annet prosjekt som vi også viser i dette rommet er denne samlingen av foto og plakater og arkivmateriale som alt er knyttet til Chef Geis sitt Bar 900-prosjekt. Bar 900 var en slags organisasjon eller en konstellasjon av mange forskjellige barer eller serveringssteder i Flandern, som Chef Geis på en måte styrte eller hadde overoppsyn med. Han lagde også den visuelle identiteten til mange av de. Og litt av utgangspunktet for prosjektet var skjenkereglene i Belgia på den tiden, som ikke er så ulike de vi har her egentlig. At hvis man skal ha sen skjenkebevilgning, så var det også viktig å knytte det til et kulturtilbud. Og Chef Geis på en måte omfavnet den ideen og lagde et ganske progressivt program for mange av disse stedene med relativt avansert, moderne kunst og bidrag fra kunstnerkollegaer og for eksempel rekonstruksjoner av Marcel Duchamp's verk som en fast del av noen av barene, samtidig som bevisst også lot alt det andre kulturprogrammet være en del av det samme stedet, så dragshows og kabareter og den type populær underholdning på 60-tallet. Dette var fra ganske tidlig på 60-tallet og utover gjennom nesten hele 60-tallet at disse barene var aktive.